God dag, folkens! Nå er det 1 år siden jeg kjøpte den dronen her, Mini 3 Pro. Så da tenkte jeg kanskje jeg skulle komme litt med tilbakemeldinger fra hvordan jeg har opplevd det året her med droner. Litt fordeler med den, og litt ulemper med den. For å starte med det som kanskje de fleste er interessert i, ulempene, så er det en stor ulempe som har irritert meg en stund. Det er ikke med selve dronen, men det virker som det er noe med softwaren. Det er en bug når at du prøver å ta bilder i 48 megapiksel, så mister en forbindelse med dronen rett og slett. Og i beste fall flyr dronen tilbake til return to home. I verste fall så kan dronen lande i sjøen, som nesten skjedde til meg. Det funker derimot å ta bilder i litt lavere oppløsning. Da har jeg ikke vært borti det problemet. Men da har du selvfølgelig ikke fullt utbytte av det du faktisk har betalt for. En annen ulempe med droner er at den har ikke noen sidesensorer. Så hvis at du flyr sidelengs, veldig rolig cinematisk bevegelse, så er det fort gjort å havne inne i et tre. Det har jeg også gjort. Det gikk heldigvis bra, men jeg savnet den litt faktisk. Enda en ulempe som jeg har tenkt litt på. Det var spesielt en kveld jeg skulle ta noen bilder over en rundkjøring med litt lang lukkertid. Men så viser det seg at på DJI Mini 3 Pro så får du maks lukkertid på 2 sekunder. Så det prosjektet ble ikke sånn som jeg hadde håpet på. Fikk ikke de strekene etter lysene med bilene og sånn som jeg hadde sett for meg på forhånd. I tillegg på kameraet så er det ikke mulig å endre blenderåpning. Det vil si at du får ikke regulert hvor mye lys som kommer inn, så du får ikke justert sånn som man kanskje bruker et vanlig speilreflekskamera til. Det er fast blenderåpning, så da må man bare justere det andre man har mulighet til for å få til det bildet man er på utkikk etter. Da justerer man blant annet med filter. Dronen er under 250 gram. Den er veldig kompakt og liten, som kan være en fordel, men hvis at du er ute og flyr og skal på litt avstand, så kan det være litt vanskelig å se dronen rett og slett. Det er litt lettere på kveld hvis at strobene foran blinker grønt, men de slukkes også hvis at du filmer med dronen. Og det er jo naturlig, for det vil ha påvirket videokvaliteten. Mini 3 Pro som jeg har, den kom før alt det reglene kom med C-merking av droner. Det vil si at min vil gå under den legacy-regelen når vi kommer til et nytt år nå. Men hvis man skal kjøpe seg drone i dag, så kan det være lurt å kjøpe en som allerede er C-merket fra produsenten. En annen ting som jeg fant ut når jeg tok min første flytur for 1 år siden på nyttårsaften, så skulle jeg prøve noe som jeg hadde sett for meg på forhånd mens jeg ventet på at dronen skulle komme. Jeg skulle opp i lufta, og så skulle jeg ta et oversiktsbilde eller en video av fyrverkeriet. Det ble mye snø, så det gikk ikke helt etter planen, men det ble en film. Ulempen var at det er jo ikke noe mikrofon på dronen. Så da fikk jeg plutselig noe som så helt greit ut, men det manglet lyd, og lyden er jo som kjent halve opplevelsen. Nå høres det ut som Mini 3 Pro er et dårlig valg. Det er det absolutt ikke. Det har masse fordeler også. Blant annet, som jeg nevnte, den er under 250 gram. Det vil si at man kan fly i underkategori A1, som vil si at du kan komme veldig nært mennesker og objekter uten at det er mye restriksjoner på det. Du kan fortsatt ikke fly over folkemengder, men du kan fly nærmere enn hvis dronen hadde vært over 250 gram. Droner er forholdsvis billig i forhold til hva du får ut av det, så det funker veldig bra som en begynnerdrone, synes jeg. Den er veldig enkel å håndtere. Kontrollerne venner man seg på ganske kjapt, i hvert fall hvis man har litt forståelse. Den er kompakt, så den er veldig lett å ta med seg. Den brettes veldig liten sammen hvis du slår inn vingene. Den filmer i full 4K oppløsning på videoer, og den har potensielt 48 megapiksel stillbildekamera. Som nevnt så er jo det en bug på det, men muligheten er der. Du kan også få snudd linser. Vanligvis så filmer man jo horisontalt,
Men du kan trykke en knapp, og så tilte den til vertikalt, sånn at du får filmet for eksempel til Reels eller Shorts eller sosiale medier, og legge ut videoene direkte der. Mini 3 Pro har enormt mange muligheter til forskjellige forhåndsinnstilte funksjoner. Det være seg Follow Me, Panorama, 360 sfære. Den har forhåndsinnstilte funksjoner for å ta de vanlige droneklippene. Og så kan linsa tiltes rett ned. Det kan vel de fleste nå kanskje. Men i tillegg så kan du også tilte oppover en del med Mini 3 Pro. Og det har jeg skjønt ikke er så veldig mange, i hvert fall litt eldre droner som kan gjøre det. Som mange andre droner så har den ikke innebygd mikrofon, men det er jo på grunn av lydnivået. Når det er sagt, så er lydnivået på Mini 3 Pro overraskende lavt. Du hører nesten ikke hvis det er en liten lyd i omgivelsene dine. Så hører du nesten ikke hvis den er 10 meter opp i lufta. Kommer litt an på vind og sånne ting selvfølgelig, men den er veldig stillegående. Og den holder seg veldig rolig i lufta også. Det GPS-systemet og posisjoneringssystemet som er innebygd i den, det funker veldig bra. Selv når det er litt vind, så kan du se at dronen legger seg veldig over på siden, men den holder seg veldig stabil i lufta, altså. Og det er jo fordel når man tar bilder med litt lengre lukkertid, for eksempel. Eller når jeg tok med 48 megapiksel stillbildene, så brukte den litt tid før den fikk tatt bildet. Før den mistet kommunikasjonen helt. Da. Og da er det veldig stor fordel at dronen holder seg helt stabil i lufta. Og så vet jeg det er en del droneprodusenter som driver og kjemper om å være best på batteritid. Det går på bekostning av andre ting, men jeg synes batteritiden på Mini 3 Pro funker veldig bra. Det er sagt at den skal holde ca. 40 minutter flytid på normale under 250 grams batteriene. De standardbatteriene som er med. Og så får du litt plussbatteri som er enda litt lengre batteritid på. Droner er også veldig bra i lavt lys. Det funker veldig bra på mørkeflyging, med tanke på videoene og sånne ting. Det overrasket meg litt, selv om jeg leste meg opp på at Mini 3 Pro skal være veldig god på lavt lys. Men uansett så synes jeg det funket bedre enn forventet, egentlig. Det var det jeg tenkte å si i videoen her, så håper jeg du lærte noe, eller ble litt opplyst om noe som du kanskje har gått rundt og lurt på. Nå har det jo kommet en Mini 4 Pro på markedet, som jeg sikrer litt på i hvert fall. Er det andre ting du lurer på, så ikke nøl med å spørre. Kommenter i kommentarene under her, eller send meg en PM eller et eller annet sånt. Så skal jeg prøve å svare på det. Dette er i hvert fall mine erfaringer på det første året. Og jeg håper du fikk litt nytte av det, for jeg har funnet ut at det er ikke så mye norske kanaler som deler noe mye om droner her i landet. Så lurer jeg på da, du som ikke har noe særlig interesse av drone og sånne ting, men resultatene synes du er helt kurant. Har du kanskje funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes!